Vi venter på de 4 neste. Klokka er 3:30 nå. 11. mai 2017. Flinke mamma. Ja, du er så flink. Dere så veldig. Først kom en gutt. Partycolor. Så kom en jente. Hun ser ut som hun er mørk, og tror kanskje blir rød eller svart. Nei, det blir rød blir. Og så kom det en jente av partycolor med helt svarte flekker. Han gutten som kom først, klokka 12:12, han har røde flekker. Kjempefine valper. Ja, da stopper vi for nå.